Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en plan with me. Dette er første plan with me jeg filmer i Happy Planner, så jeg håper det at jeg holdt opp at jeg husker på å passe på at hele boka syns og sånne ting. Det er fortsatt litt uvant for meg å planlegge denne boka her generelt. Men som dere ser så har jeg jo planlagt i en uke her. Der brukte jeg et sett som egentlig var laget for Erin Condren, så du ser veldig fint at det går an å bruke det også. Her også, Erin Condren, som jeg er kjempefornøyd med denne uka her. Det her er, jeg filmer den videoen her på tirsdag 10. Så jeg har, derfor ikke jeg har fylt ut så veldig mye av resten av uka. Jeg skal planlegge datoene 16. til 22. januar. Det settet jeg skal bruke, det er fra butikken Isabel The Owl, som jeg selvfølgelig kommer til å linke i infoboksen under. Settet til Happy Planneren er satt opp litt annerledes enn det jeg er vant til fra Erin Condren, så på en måte så skulle jeg kanskje tatt oss og planlagt en uke med et sett til Happy Planneren før jeg gjør det her. Men pst, hvem? Vi tar det på sparket. Jeg skal også bruke noen andre klistermerker. Jeg skal ha de jobb-klistermerkene her, for jeg synes de passer veldig fint med fargen. Sånne YouTube-klistermerker fra Joyce Design. Alle butikkene som jeg nevner kommer til å være linket under her. Sånn som for eksempel, her følger det med litt sånn washi strips type ting. Men jeg er ikke helt sikker på hvor det er ment at de skal brukes. Om det er meningen at man kan bruke dem og på tvers av dagene, eller hva det nå måtte være. Men jeg tror noen av dem kan du sikkert bruke til å dekke over her nede, men her står det: No act of kindness, no matter how small, is ever wasted. Så her nede står det, i hvert fall på den jeg har, så står det litt sånn quotes og sånne ting, og jeg elsker quotes. Så jeg har liksom ikke lyst til å dekke over det heller. Jeg begynner med to-do-listene. Jeg likte det at det kommer på en måte et eget ark med alle overskriftene, for da kan du ha det ved siden av deg, så ser du veldig godt hva du har. Men da bare tar jeg en og en farge, og så går jeg bortover. Når jeg har planlagt med Erin Condren klistermerkene, så har jeg begynt på en måte under den første grønne raden. Nå som det er Happy Planner, så lurer jeg litt på om jeg skal legge den oppå. Jeg hadde aldri bestilt fra Isabel The Owl før, men jeg satt på Etsy og prøvde å finne butikker som solgte klistermerker til Happy Planneren, fordi at det var, så vidt jeg visste om da, så var det ikke noe norske butikker som gjør det. Jeg lurer på om det er, jeg tror det er en norsk butikk som har i hvert fall sagt at de kan ha til Happy Planner, men jeg husker ikke hvilken det var. Så hvis dere vet om en norsk butikk som har klistermerker til Happy Planner, så vær så snill, si ifra. For man vil jo helst, altså det finnes fine butikker liksom andre steder i verden nå, holdt jeg på å si. Men det er litt grann det med frakta og sånn, men så er det også det at man vil jo helst støtte butikkene som er fra Norge på en måte da. Siden det er jo ikke akkurat mange av dem, så de fortjener jo litt støtte. Før jeg tar for meg midten, så tror jeg tar for meg Little Things nederst, for jeg er jo ikke helt sikker på hvor mye plass det kommer til å ta, så det er like greit å ta bare og gjøre det først, så kan man heller fylle ut resten etterpå. Det er litt sånn rart hvor vanemenneske man egentlig er, fordi at altså når jeg planlegger, det er jo sjelden jeg gjør noe annerledes i det hele tatt. Jeg liksom, jeg har alltid de liksom little things nederst, jeg har alltid sjekklistene øverst. Altså det er liksom, man har kommet inn i en rutine, og så forandrer man ikke på den i det hele tatt. Og det er egentlig litt dumt, så jeg lurer på om jeg har lyst til å prøve i hvert fall å forandre på ting etter hvert. Jeg vet ikke hvilke dager jeg skal jobbe denne uka her, så jeg kommer bare til å sette ned en sånn jobb, et jobb-klistermerke hver dag.
Hvis det sånn at jeg ikke skal jobbe en av dagene som jeg har satt ned klistermerket, så kan jeg bruke de til å skrive noe annet, og så har jeg bare da, så har jeg jo sånn forskjellige små klistermerker som jeg kan bare sette over sånn at ikke det står work der lenger. De her er jo, både de YouTube-klistermerkene og de jobb-klistermerkene er jo lagd til Erin Condren, så her får dere på en måte sett hvor bra de passer, for jeg var litt lurt, og det ble jeg forklart på en sånn planner-gruppe jeg er medlem av på Facebook, at på grunn av boksene i den planneren her sitter helt inntil hverandre, de har ikke de mellomrommet sånn som Erin Condren har, så blir man litt lurt, for de ser smalere ut, men det er de faktisk ikke, de er bare lenger. Jeg skal ikke ha YouTube-klistermerker i helgen, for vi legger jo ikke ut hovedvideoen i helgen lenger. Det følte ikke med noe sånne middagsklistermerker, men jeg har de her fra Viking Design, så jeg kommer bare til å bruke den fargen der. Det er noe som jeg alltid må ha med når jeg tar og planlegger uka, og det er middagene og YouTube hvertfall. Og så liker jeg også selvfølgelig å ha når jeg jobber, for det er så mye lettere å planlegge dagen hvis man vet at man er på jobb i 6-8 timer. Da bare setter jeg på Little Things over skriftene. Jeg har liksom ikke noen tv-serier jeg følger med på sånn sett lenger, så er det liksom ikke noe å markere sånn sett i ukesoversikten. Siden det er nå ferdig, så kan jeg da ta midterste raden der jeg skal ha de hele boksene. Så da bare setter jeg ned today-overskriftene. Når jeg skal sette ned de hele boksene, så pleier jeg jo alltid å åpne planneren, bare for at jeg vil se litt når jeg planlegger. Og så pleier jeg alltid å velge ut det til helgen først. Jeg lurer på om jeg skal bruke de to her i helga. En sånn mørken med litt sånn gullflak her nede. Og så er det den som er litt sånn forskjellige farger med gullflak oppe. Det jeg kommer til å gjøre med den er at jeg kommer til å snu den sånn at gullflaket også er nede på den her. For de passer litt sånn perfekt, for jeg har da i helgen så har jeg den mørke og den med forskjellige farger på. Da synes jeg de passer bra sammen. Hun har et weekend-klistermerke. Jeg har lyst til å sette det eneste som jeg har lagt merke til, og det har jeg sett, altså jeg synes weekend-klistermerkene er veldig store for Happy Planneren, så jeg kan ikke sette det ned riktig enda, for jeg må gjøre ferdig fredagen først. Jeg kan ta en mønstret boks her, siden den var ganske nøytrale. Og så følger det jo med noen sånne halvbokser. Så jeg setter også ned den her. Så lurer jeg på om jeg skal få brukt noe av den der washi-tapen som følte med. Jeg tror jeg skal ta den dagen der også. For da kan jeg sette den litt sånn over, og så bare klippe igjen til. Og så tar jeg da den med kjolene på, og så setter jeg den ned sånn som det her, og så har jeg den fine pandasaksa som jeg fikk av Guro til jul, som jeg bare bruker til å klippe. Og så kan jeg sette på weekend-klistermerket over her, for da gjør det ikke noe om den går litt over på det andre klistermerket. Pluss at det er jo litt helg på fredagen, en sånn smule helg på fredagen hvis man har fri lørdag selvfølgelig. Her også setter jeg ned en sånn av de washi tape-radene. Den passer liksom så å si perfekt. Så
For meg så gjør det ikke noe man går litt utenfor, for jeg skal tross alt ha noe på sidelinje her også. Jeg har bare to halvbokser igjen, så jeg kommer til å sette ned det på mandag og onsdag, og så lar jeg den være hvit, og så kan jeg bruke det som på en måte en halvboks, siden den er jo ganske rammet inn her nede uansett. Sånn, og så er det da halv, eller den sidebaren sin tur. Den siste helboksen jeg har igjen, leave a little sparkle wherever you go, den setter jeg nederst her. Hvis dere har fulgt videoen vår en stund, så husker dere sikkert det at på Erin Condren så satte vi alltid den her øverst. Men her så er det en kalender som er ganske brei, så han ville ikke dekka. Pluss at jeg synes faktisk det er litt greit å ha den kalenderen på toppen der. Jeg har noen sånne sjekklister fra Temple of Craft som jeg skal bruke. Og så bruker jeg de her fra Paper Polar Bears, som er da film, edit og upload. Men jeg skal bare ha filme og edit overskriftene. Noe mer enn det trenger jeg ikke. Vi pleier å være ganske flinke til å huske å laste opp videoene vi filmer. Det er ikke det at vi glemmer å filme dem og redigere dem heller, men det er greit å ha en oversikt over hvilke som bør gjøres den uka. Først ned en sånn tom sånn boks som var med her. Og så setter jeg ned sjekklista. Og så setter jeg da edit over der. Det eneste som gjenstår da er å pynte litt. Forresten så er det en sånn planner time klistermerke, og den setter jeg ned på søndag, for det er jo da vi pleier å planlegge. Sparkle klistermerke som jeg setter ned sammen med kjolen, for at jeg synes det er så fint. Så er det bare litt sånn dotter og hjerter og sånne ting som jeg bare setter litt rundt omkring ellers. Det er noen kleshengere her, som egentlig er litt kjekt, og jeg setter en sånn på søndagen også, fordi at jeg har planer om å prøve å få rydda i skapet mitt en eller annen helg, og jeg tror ikke jeg får muligheten til det før på kvelden på den 22. Da er uka mi ferdig, sånn her ble det senest ut. Jeg må si det at jeg er foreløpig veldig fornøyd med Happy Planneren. Jeg liker hvordan boksene sitter helt inntil hverandre. Jeg synes det blir veldig mye finere når man tar bort den lille hvite stripa man får mellom. Det jeg er skeptisk til er at man kan ta ut sidene på den måten her, for det kan fort bli veldig slitt og dårlig, sånn at det begynner å falle ut. Det er derfor jeg ikke, for det kan hende det hadde vært enklere for meg å bare ta ut de to sidene jeg skulle planlegge, og planlegge det på bordet uten svære boka. Men jeg liker ikke å ta ut sidene, for at jeg er redd for at de skal bli slitt, og at det skal begynne å falle ut sider og sånne ting. Det positive med at man kan gjøre det sånn, er jo det at man kan ha inne, man kan jo kjøpe sånne ekstra pakker til Happy Planneren, og putte inn sånn som jeg og Guru har gjort. Vi har en sånn meal planning ting, budget, altså du kan sette inn litt ekstra tilbehør, men jeg er litt nervøs for at dette skal bli veldig slitt sånn utover i året, men jeg skal ikke si at det kommer til å skje, jeg er bare redd for at det kommer til å skje. Bortsett fra det så er jeg veldig fornøyd med Happy Planneren min. Tusen takk for at dere så på, trykk liker hvis dere liker videoer som dette her, og så snakkes vi. Ha det!